Det er så mye I mitt liv som ikke har blitt som jeg trodde. Man måtte ha kjent smerter for å forstå smerter. Faktisk aldri noensin noen gang har noen spurt hvordan det har vært for meg. Du har liksom dratt deg unna ja. Veldig mye I stedet for at vi skulle kunne det har jeg gjort. Kommunisere. Ja. Jeg har levnet et arv videre til mine barn. Som I sin tur har lämnat det vidare till sina barn. Ja du, vi börjar hamna på samma nivå, kära lille Ellen. Morfar och du. Man får ett liv, men man måste forma det själv så det blir ett bra liv.